rar fordi det alltid skjer noe gærent når han kommer. Men aldri har det gått så galt, det tror jeg jeg kan si, som det gikk da hun besøkte oss i sommer. Da tantes brev lå foran oss på bordet, da skjønte alle små og alle store at vi måtte gjøre alt for at det ikke skulle gå galt. Og så var det akkurat det det gjorde. Det toget tante hadde skrevet at hun reiste med, det var 3-4 timers tid forsinket. Da toget kom var tante ikke noe sted å se, men da det gikk igjen så så vi en som vinka. Du skulle nesten hørt det hyle koret da tantes koffert suste ut i sporet. Vi ropte tante stopp, vi ropte tante ikke hopp, og så var det akkurat det du gjorde. Da tante landa må jeg si hun så litt sjaber ut, men hun kom seg da på beina bort til bilen, og med kofferten på taket fikk vi alt på plass til slutt, og alt var ro og fred den første milen. Da ropte plutselig tante katt og klore, kofferten den har jeg glemt å tjore. Tenk om bilen gjør et hopp så koffertlokket spretter opp, og svaret akkurat det det gjorde. Og nå så alle jordene omkring forandra ut, for det hagla sko og tannpasta og piller, og tantes røde kjole hang på horna til en stut, og kua hadde hatt og nye briller. Og blunke var det ikke en som Tore da oksen pusta tungt i kjolefôret. Det er ikke særlig søtt med okser som ser rødt, og nå er det akkurat det den gjorde. Med voldsom kraft så for den sinte oksen mot et tre, så luska den sin vei og tungt med kjolen. Og resten av den dagen skjedde alt som kunne skje. Tante spiste fluesopp og datt av stolen. Hun mista dreggen, satt seg fast i roret, kolliderte med ei hand på et jorde. Det er et dårlig tegn å ta på skoa gærne vein, og det var akkurat det du gjorde. Men samme kveld kom han som eide oksen på besøk, for å finne den som passa inn i kjolen. Og bonden var så flott at tante fikk en ordentlig støkk, så hun gikk på hodet inn i bokreolen. Det er jo så du nesten ikke tror det, tante gjorde flukkflakk under spisebordet. Og ingen turde se om bonden begynte å le, så var det akkurat det han gjorde. Men vent du, bonden syntes at det var så godt å le, fordi det var så veldig lenge siden. Og nå ville han så gjerne ta den røde kjolen med, og så tante for hun var så vakker i den. Og før noen av oss andre kom til ordet, så fridde han til tante under bordet. Så håpet alle da at tante skulle si ja, så var det akkurat det.